Купаленька, темная ночка. Because of you I've been around the world. Thank you, mother dear. Har du fått denne tonen, så at jeg vil få komme inn. Dream when I want you in my arms when I want you. Har du skrevet såpass mange autografer i en kirke før? Nei, det er nytt. Det er morsomt. Det synes jeg er gøy. Jeg håper ikke det. Det er ikke sånn her, hvordan er det sånn at man skal ikke banne i kirke, man skal ikke tisse i kirke, men er det lov å skrive autografer? Ja, det må jo lov å være å skrive autografer i kirke. Hvordan synes du det var å opptre her i dag? Veldig gøy. Deilig å oppleve et veldig modent, godt modent publikum. Veldig gøy. Det var masse barn her også, da. Men det er morsomt med sånn, å bare se at eldre folk sitter og kommer med sånn inderlig smil da, av mine sanger. Deilig. Jeg har aldri opplevd maken. Det var jo som folk sto og hoppa i domkirka, så det var en helt ny opplevelse for meg i hvert fall. Hvordan har denne konserten her vært i forhold til de andre årlige konsertene deres? Jeg merker jo at det er noe helt spesielt i år, nå som Alexander har vunnet Grand Prix, og begge familiene føler jeg gjorde kanskje sitt beste samarbeid noensinne. Det har skjedd mye for deg i løpet av det siste året. Hvordan er det å komme tilbake til røttene på denne måten? Nei, det er jo deilig å føle at jeg er midt oppi alle reisemålene og sånn, at jeg plutselig har integritet ennå. At jeg har denne fine tradisjonen.